Siste episode av denne korte serien på 6 korte videoer om vil du bli en person som ber. Triks nummer 12. Just do it. Bare be. Bestem deg for å gjøre det, og gjør det. Fordi det å vite om at Jesus finnes, at han svarer bønn, det hjelper ingenting hvis du ikke ber. Så begynn å be. Bare begynn å gjøre det. Triks nummer 13. Vit at bønn er bare en av de 4 søylene til troa vår. Du har kanskje ikke vært vant til å høre om søylene i kristendommen. Du har kanskje hørt om de 5 søylene i islam. De 4 søylene i den kristne troa. Vi kan lage veldig mange forskjellige av de. Og jeg vil kanskje også si at det finnes andre som må være der. For eksempel å tro at Gud er 1, 3 i 1. Ja. Og så videre. At Jesus døde på korset, og at han sto opp igjen. Og at det gjelder for oss som vår perfeksjon. Hans perfeksjon gjelder som for oss når vi tar imot det og tror. Altså at troa er det som gjør oss perfekt for himmelen. Ikke vår perfeksjon, men Jesus sin perfeksjon. Ja. Så det er i hvert fall en sånn, det er noen sånne kjernesaker man må tro for å være connecta med himmelens og jordens skaper, Jesus. Men de 4 søylene, det er Bibelen og tro på Bibelen. Det er fellesskap, faktisk. Så viktig er fellesskap og det å være sammen. Og det er brødsbrytelse, det vil si nadvær. Og så bønn. Så dette er de 4 søylene. Sjekk ut apostelgjerningene, kapittel 2, vers 42. Dette er det de første kristne samlet seg rundt. De møttes hver dag i tempelet og i hjemmen. Og der står det at de holdt seg, de fortsatte dag etter dag etter dag med å lære fra Bibelen, apostlenes lære. De var sammen i koinonia, i fellesskap, og det står at de møttes både i tempelet og i hjemmen daglig, og med sincerity, altså med oppriktighet, og med stor glede spiste de sammen. Så mat har alltid vært viktig i vår tro, og det er jeg veldig glad for. Og så nadvær og bønn. Og nadværen må jeg snakke om en annen gang. Men det er jo fascinerende å se hvor viktig det har blitt hos de som da prøver å pervertere alle disse søylene fra den kristne tro. For eksempel hos mørke krefter da. Da kan man kanskje få litt mer syn for oi, hvor viktig dette med nadværen er. Når vi ser hvordan det blir pervertert, da får vi kanskje også et syn på det virkelige, det reelle, det rene, hvor rent det er, hvor kraftfullt nadværen er. Og så bønn. Så vil du bli en person som ber, så sørg for å få med deg de 3 andre søylene også. Livet er så mye bedre når man er sammen med en gjeng, en tribe, som går på samme veien. Og triks nummer 14, siste tror jeg, det er Jesus sier at han er veien, sannheten og livet. At ingen kommer til Faderen eller til himmelen uten gjennom han, men at hver den som tar imot han, og hver den som tror på han, den tar han imot, og vi får rett til å bli kalt Guds barn. Så når vi ber, så trenger vi ikke å føle oss at vi trenger oss på. For vi kan føle oss
som hans barn, fordi han kaller oss sine barn. Så vi kan faktisk be, sånn som våre barn snakker til oss. Så nær er Gud oss. Vi får lov å være hans barn. Så det viktigste er ikke å være god på å be. Det viktigste er å be. Vite hvem du ber til. Og tro at han hører deg. Og at han vil svare deg. Og at bønnene våre må være for andre også. Og ikke bare gi meg, gi meg, gi meg. Jeg vil ha, jeg vil ha. Men å være akkurat som vi vil at barna våre skal komme og sette seg på fanget og være, eller være med på det vi gjør. Lære å ta oppvasken, lære å kjøre bil, gå på tur sammen, være med oss uten å be om å få noe hele tiden. Sånn er det også for oss med Gud. Fordi det evige livet, det kommer av å kjenne Yahweh, Jesus. Det evige liv er at de kjenner deg, den eneste sanne Gud, og han du har utsendt, Jesus Kristus. Det er det Bibelen sier. Så det evige livet, det er for den som vil kjenne Jesus. Derfor så handler det ikke bare om å få fra han, men å la han kjenne oss. Dele hvordan vi har det, hva vi tenker og føler. Og høre hva han tenker og føler gjennom Bibelen, og gjennom å være stille og meditere og rolig tenke over og drøvtygge på de ordene som står i Bibelen, og som den hellige ånd gjør levende for oss når vi leser sakte og ber. Yes, det var dagens og ukas tips, triks for å bli en person som ber. Jeg håper du har fått noe ut av det. Gi meg gjerne noe tilbakemelding, enten privat eller offentlig. Det setter jeg pris på. Gud velsigne deg. Herre, vi takker deg at du faktisk hører oss. Vi kan ikke fatte det. Men vi elsker at du er en sånn Gud som hører oss. Og som bryr deg om når dine barn ber. Og som bryr deg om å ønske oss velkommen nær til deg. Takk, Jesus. Her kommer vi. Vi vil være dine. I Jesu navn. Amen. Med gode ønsker om gode dager for deg og dine. Ciao!